Hallo Sogn. Da har jeg tatt turen inn på Sogndal videregående skole. For denne veka, da var starten på et nytt skoleår. Jeg har med meg rektor Jorunn Felde. Fortell litt om deg selv. Ja, Jorunn Felde heter jeg. Jeg er rektor her på skolen. Jeg har vært rektor her i ca. 4 år. Jeg bor på Leikanger, har bytt der i 27-28 år. Jeg er fra Nordfjord, fra Byrkjelo. Vokste opp på en gard i lag med 4 søsken. Har 3 jenter, og alle er ferdige på videregående skole. Trives veldig godt i Sogn. Hva er det så er det kjekkeste med jobben? Jeg er veldig glad i folk, så det aller kjekkeste med jobben er at det er veldig masse folk her. Jeg trives med å få til noe i lag med andre. Og da blir det jo det aller kjekkeste med jobben er da elevene og oppdraget vi har med å danne og utdanne dem, og så er det alle tilsette og det vi klarer å få til her da. Det er det aller beste. Hvor mange ansatte er dette skoleåret ved Sogndal VGS? Her på skolen så varierer det talt tilsette litt, fordi at vi har også ansvar for idrettshallen, men det er sånn ca. 130 tilsette som jobber her da. Hvordan var det denne veka å starte på et nytt skoleår? Jeg synes alltid det er veldig, veldig kjekt å starte på et nytt skoleår, for 2 veker siden så kom alle lærerne, da blir det litt mer driv på skolen, og så på mandag kom elevene, og da er pulsen tilbake her. Da er det fart, det skjer noe, det er hele tiden på en måte aktivitet her da. Og det er, elevene og lærerne er jo pulsen på en skole, så det er veldig kjekt å starte opp nytt skoleår. Og det er veldig masse kjekke elever, og det er veldig mange som har gledet seg til å begynne her, og det er vi veldig glad for. Har du høy puls og er nervøs for første skoledag? Faktisk dette året her så hadde jeg ikke høy puls, hverken når vi planla skoleår den veka vi drev med planlegging, og heller ikke når skoleår startet, for vi har så masse flinke folk her, og vi har begynt å få så mye gode rutiner at jeg var ganske trygg på at det skulle gå veldig fint. Nå begynte vi i år med noen samtaler, slik at jeg fikk litt høy puls, ca. klokka 9 på mandag, for da kom det veldig masse elever, og det var veldig masse spørsmål. Men det gikk over, og vi hadde jo en plan for det aller meste, så det gikk veldig fint, men det var litt hektisk en periode. Hvor mange førsteklassinger var det som kom denne veka? Det er ca. 234, for å være helt nøyaktig, som skulle starte her på skolen. Det er 118 jenter og 165 gutter. Hvor mange elever er det totalt på skolen? Det er ca. 750. Det er ca. 680 som er på en måte tatt inn på, eller det er 620 som er tatt inn på denne videregående opplæring. Så har vi et tilbud i lag med kommunen i forhold til flerspråklige som trenger litt mer norsk undervisning før de kan starte i videregående. Eller de trenger å lære seg norsk før de kan eventuelt fortsette på annen type utdanning. Da har vi ca. 50 år, og så har vi en yrkessjåførutdanning på Kaupanger, da vi tar inn ca. 50, og så har vi i år ca. 30 voksne som er i ulike voksenopplæringsprogram. Slik at det er ca. 750 elever, og voksne er det her på skolen da. Og så har jeg også hybelboere. Hvor mange er det av deg? Det bruker å være en plass mellom 150 og 170. I denne her saken med helskapelig tilbudstruktur så står det at vi har ca. i forrige skoleår hadde 179 hybelboere, altså ca. 28% av elevene som er her. Da. Men det er sånn mellom 160 og 180 som regel da, med hybelboere. Så det er ganske konstant tal da. Hvilke linjer er det de har her i
Sogndal? Vi kjempeheldige her i Sogndal. Vi har et veldig bredt programtilbud. Vi har studiespesialiserende, og så har vi idrett, så har vi elektro, og så har vi teknologi- og industrifag, vi har bygg- og anleggsteknikk, restaurant- og matfag, salgsservice og reiseliv, og så har vi helse og oppvekst. Og så har vi på en måte tilbud både på VG1 og på VG2 for alle yrkesfag, og til dels på VG3 for elektro. Og så har vi da VG1, VG2 og VG3 på studiejobb og idrett. Så vi er kjempe, det er et bredt tilbud, men det er nødvendig også, tenker jeg, på en så stor skole, for sogningene de trenger å få mulighet for å utdanne seg ganske bredt. Er det fullt på alle linjer? Nei, det er ikke fullt på alle linjer, men det varierer. Sant? Vi har, på studiet er det alltid litt ledig. For der er det jo mange elever i hver klasse. Det er ikke så masse ledig på yrkesfaget. Der er det en annen plass ledig her og der. Men sånn, generelt sett så har vi relativt fulle klasse, og det er vi veldig fornøyd med. Hva går tiden til utenom jobb for deg? Ja, når jeg ikke jobber, så prøver jeg å trene litt, og så er jeg veldig glad i å være sosial, så jeg har jo en del venner som jeg prøver å gjøre ting med, og så prøver jeg også å være med jentene mine når de er hjemme, og så strikker jeg veldig masse. Veldig glad i å strikke, og så leser jeg. Det er det tiden vi går med til. Men da håper vi på et fint skoleår her ved Sogndal VGS. Og jeg takker for praten, rektor Jorunn Felde. Tusen takk. Vi er glad for at skolen har startet opp. Takk til deg for at du intervjuet meg.